Da er vi på Skrenten Pizza, her med Arne Skagen. Hallo! Og Baltus, en eller annen plass i rotet der. Baltus er drittlei, ja. Han ligger der ute. Så derfor skal jeg nå vise veggen som jeg har tegnet her på Skrenten Pizza for første gang. Det er Arne. Så lukk øynene dine, Arne. Jeg har ikke sett noen ting. Nei, ingenting. Og nå kan du se. Ah! Fy faen, dette er jo helt fantastisk, Martin! Hvordan har du fått til dette her? Jeg er helt enig. På under ett døgn! Baltus er helt enig i du også. Fy faen. Da kan vi jo ta en... Det er helt blåsbort. Skal vi kan jo ta en tur bort, og så kan du bare forklare litt hva du ser og hva du skal synes. Skal jeg forklare? Ja, ja, ja. For det, dette er jo... Ja, du har jo fått noen ytterst få retningslinjer. Ja. Bare noen små ting som litt... rockesymbolikk. Mm-hmm. Hvem er det? Det er Lemmy Kilminster. Ja, selvfølgelig. Hvem er det? Litt vanskeligere å se, men det skal være Malcolm Young, hvis det er som vi har blitt enige om. Mm-hmm. Og hvem har vi her? Jesus. Det er jo... Det er the king himself. Ut fra drakten å dømme, så er det helt umulig å si. Men brillene, så skulle jeg tippe at det er Elvis Presley. Det stemmer helt. Det, det stemmer, det, det er riktig. Og så... Hva har vi for noe mer her? Her har vi, skal vi se, der er det Turbojugend og Lucifer som, altså fans av de to bandene som slåss. Jaha. Jeg, kan, om det er pizza de slåss om, eller hva det er, det vet jeg ikke. Ja, det er uvisst, det er uvisst. Her oppe, der har vi noen karer med skidress, liksminke og vinglas i hånden. Jeg kan ikke tenke meg hva det kan være. Ikke, det er helt umulig å si hvor den referansen er. Det er bare en måte å finne det ut på, det å komme her og spise pizza da, og nyte utsiktene på denne veggen, selvfølgelig. Som er en litt av gimmicken her, da. Ja. Skal vi se, vil du fortelle resten, Martin, du som er på en måte kunstneren og fantasifostere? Ja, altså, vi begynte jo med 14 figurer på denne veggen. Mm-hmm. Og det ble mer enn 14, så vidt jeg kan telle. Og jeg kan også si at jeg har lurt inn Skrenten-monsteret. Altså selve maskotten. Mm-hmm. Men for at vi skal skape litt spenning på sosiale medier, i form av denne YouTube-videoen på interneten, så tenkte jeg at folk kan... Der er meg! Oi, hæ? Daven døp! Der er jo faen av meg! Og der er Baltus. Vis Baltus også, så folk skjønner hvor likt det er. Baltus? Baltus? Der er du! Og der er du! Det er helt utrolig! Altså, det... Jeg burde begynt med sånn portrett-greier, ikke? Ja. Det er jo faen meg en replika av Baltus. Som du ser her. Så. Det er sånn Madame Tussauds-aktig. Og så ser det jo som om det var... Ja, det er. Jeg tror det er helt fantastisk. For det jeg skulle si er at hvis dere følger instruksjonene under denne videoen, eller på Instagram til Skrenten Pizza eller meg, alt står under denne videoen, da kan dere vinne faktisk en pizza. Hæ? Mm. Fy faen. Da skal de få lov til å finne Skrenten-maskotten. Ja, men har du gitt dem muligheten? Nei. Nei, det kommer. Ja. Ja, vi legger det ut på Instagram, tenker jeg. Ja, okay. At de må se på bildet. Eller når ting begynner å komme til normalen og dette lokalet er åpent, så kan vi kanskje kjøre i gang en til konkurranse da, at de må komme her. Og så er det jo selvfølgelig Skrenten Pizza. Der ser du inngangen. Glad folk. Folk sitter på teppo. Katter som røyker. Pleier alltid å være der. Metalfolk. Du har businessfolk. Du har punkere. Du har hunder. Stjele pizzastykker. Folk som koser seg. Så det er jo serveringen på området her også, og det kommer jo etter hvert. Ja, det gjør det. Men da vil jeg jo bare få bekreftet deg. Hva synes du om veggen? Jeg synes at... jeg vet ikke om det er noe som går over 110%, men jeg vil i hvert fall si 110%. Yes! Så hvis dere er interessert i muralmalerier til kjappe dere, så... Det eneste som ikke er 110%... Nei, det gidder vi ikke å ta. Jo, du må jo se det nå, altså lurer du på. Det er ikke viktig. Det er ikke viktig. Kom og holde ut sånn. Fy faen. Hvis dere finner ut hva det er, så vinner dere en pizza. Så stikk innom Skrenten Pizza, enten på Instagram, Facebook, eller bare stikk innom lokalet, så kan dere se veggen. Kan dere gi et lite sånn view her nå. Vegg, masse folk. Hvem kan det være? Så lager jeg litt bedre bilder og sånt etter hvert av denne veggen. Men for nå, klokka er... 12. Så da
plugger meg ut lyset. Og sier takk for at dere så på. Og se på Instagram for mer bilder og greier og greier. Ha det.